Jeg liker å si at vi på Nordmøre ligger det som vi kan kalle for et sånt ideelt kompromis når det kommer til matproduksjon. Det går i kryssninga mellom kvaliteten på det vi får fram, og mangfoldet i det. Vår erfaring som jobber med mat i det daglige, er at slikt finner du ikke noe annet sted i Norge, eller i verden, for alt vi kjenner til. Vi har fantastisk kjøtt, vi har fantastisk fisk, vi har herlige grønnsaker, og vi har verdens beste ost. Og har du prøvd akkevitt laget med tang? Det er Kristiansund sin 275-års akkevitt, produsert av potet, og ikke minst tang som er høstet i havområdet rundt Kristiansund. Skål for verdens beste matfat!